eske? Nei, noen har stjelt den. Nei. Hvor da? Nedi der. Så jeg på klassetur, og så sa læreren at jeg skulle møte henne her. Vet du, du har ingen telefonnummer til læreren da? Nei. Eller så kunne vi ha ringt. Ja. Hva er det? Nei, jeg veldig kald. Det kald? Det kan skjerpe litt rundt deg. Ja. Skjerpe. Ja. Ja. Du har det veldig kaldt, ja. Ja. Tusen takk. Hæ? Å, tusen takk. Hvilken klasse var det du... Hvilken skole er det du gikk på? Ramberg. Ramberg? Vi er fra Moss. Fra Moss? Å, tusen takk.